Velkommen til en ny vlog! Nå utfordrer jeg meg selv her ved å filme ute. Og med Linusen. I dag så har vi en Linus og Amalie i dag, som er veldig deilig. Det var egentlig derfor jeg bytta til Centric. Planlegger noe, som ikke jeg kan si enda. Fordi da ødelegger jeg jo litt av spenningen. Men noe jeg skal starte. Vi skal starte sammen. Ja, stay tuned. For vi er et team. Så nå skal vi på shopping til det egentlig, og så skal vi spise. Bruke firmakortet litt. Så ja, i dag har jeg trent. Det var tungt som faen, jeg klarer nesten ikke 10 push-ups en gang, så da har jo sommerferien ikke akkurat gjort meg sterkere. Hva har du trent i dag? Overkropp, rygg og biceps. Ja, trent ikke i går? Nei, i går så orket jeg ikke. I går hadde en veldig dårlig dag. I hvert fall, følg med. Det er så jævlig med food. Doggy bag. Åh, food reveal. Taste test. Nice. Ja, kunne smakt litt mer. Nå sa jeg... Vil ikke snakke dritt, du? Nei, jo, det kan jeg. Jeg kan godt melde. Men når du sa det nå, så la jeg skikkelig merke til det. Ja. Det var sånn, da trengte jeg salt med en gang du sa det. Og min skyld, da. Nå er vi hjemme. Sjefen jobber. Tenk å ha bestevenn sin som manager her. Innkjøp! Ok, dere vet jeg har en sånn Blue Yeti-mikrofon fra før, som jeg bruker til å filme videoer og litt sånn forskjellige. Nå har jeg kjøpt meg en til. Tolk det som du vil. Kjøpte meg en ny sånn overgang, fordi de nye Mac'ene har jo... De har den der nye universale pluggen. Den som alt som blir laget nå har. Kjøpte meg en ny med to USB... innganger og SD-kart, HDMI og den der universal-skiten. Nå sitter vi bare og jobber, har satt opp kalender. Jeg skal bli structured bitch. Du er voksen. Ja, jeg skal bli voksen. Vol 575. Forsøk 575. Vi bare jobber, vi bare koser oss. Jeg har spist helt eit mat. Nei, det filmet det faktisk. Helt eit mat, broren min da. Skjønte du? Sammen. Og assistenten min, han bare sover. Hallo? Hva er det beste du vet om meg? At du har så gode verdier og så god personlighet. Jeg holder ikke kort bak, altså. Han sa det helt selv. Takk. Nå har jeg vært og gått meg en tur med middag, fordi vi skulle hente genser og litt sånn forskjellig fra Force på Findings forrige helg. Og jeg har sett at på den forrige videoen min så var det noen som var sånn, hvorfor sier du at ingen liker YouTube når det er fortsatt da folk som ser på det? Og så er jeg sånn, ja, ok. Jeg sier at ingen ser på YouTube, så sa jeg det på en køddemåte. Og da mener jeg ikke at ingen! Det var bare sånn, det er en nedgang fordi TikTok tar over på en måte, og jeg har ikke sagt at jeg skal slutte med YouTube, det er ikke planen min, jeg skal fortsette, så ja. Just sometimes, I'm a kid. I morgen så skal jeg til terapeut. Jeg skal begynne hos en terapeut, jeg tror ikke jeg har sagt det på YouTube, jeg er usikker. Så det skal jeg i morgen 3:30, og jeg skal være der 1,5 timer den første timen. Jeg gruer meg litt, fordi nå er det jo 2-3 år siden sist jeg gikk til noen psykolog. Men jeg har kjent at det har skjedd veldig mye det siste. Og jeg reflekterte veldig mye over en relasjon og litt sånn personal stuff, som jeg nå vil ta opp med et litt annet syn på det. Så jeg får jobbe meg ferdig med det, fordi det sitter fortsatt. Så vi får se hvordan det går. Jeg er i hvert fall veldig positivt til det. Altså, den matta her har ikke jeg dratt frem siden Corona Times. Men i dag så, jeg bare vet ikke, jeg har liksom veldig... Jeg har ganske dårlig motivasjon til å trene denne uka her. Det kan også ha noe med til å si at jeg er forkjøla. Som jeg har vært hele siden jeg hadde korona i juni, men nå er jeg veldig mye sånn slim, og forrige uke så var det jo det greiene med øret mitt, som heldigvis ikke ble ørebetennelse, men så har jeg bare tenkt å gjøre noen mageøvelser hjemme for at liksom ha gjort noe da. For jeg orker faktisk ikke å ha legge det i dag, det skjer ikke. Så jeg har bare tenkt å ta noen mageøvelser. Jeg skal jo til terapeuten, og jeg skal gjøre litt forskjellig i dag.
jeg har vært hjemme i Re hele helgen. Lada, detox, deilig. Jeg har rukket å besøke bestemor, bestefar, farmor, farfar. Altså, jeg har fartet rundt i hele Østfold. Så nå er det mandag. Jeg har trent i dag, hatt leg day. Det var forferdelig fordi jeg har mensen samtidig, så det... Men jeg overlevde, og jeg klarte det. Nå er Linus her. Jeg gjør jo egentlig det. Du gjør egentlig det. Og så nå skal jeg faktisk gjeste i podcast. Parterapi med Niklas og Benjamin. Det blir spennende. Jeg har aldri møtt dem på ekte før, tror jeg. Jeg er ganske sikker på at jeg ikke har... Jeg har vel ikke hilst. Dem. Så det blir spennende. Jeg har hørt på den podcasten før, og jeg har hørt et par episoder opp igjennom, og jeg synes den er veldig bra. Og Milda elsker den podcasten, som hun elsker alt annet av podcaster. Så det blir gøy. Jeg har jo alltid sagt at jeg er bedre på å løse andres kjærlighetsliv enn mitt eget, så dette er jo perfekt for meg. Så outfitten er litt tvilsomt. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Ja, det er, den ser veldig luftig og fin ut, den buksa der, så den går ikke til å bli grisevarm. Ja, jeg har med meg en holdsveilerskjorte i baggen. Nå går jeg her, divan. Altså, ord kan ikke beskrive hvor diva jeg føler meg når jeg går med en jævla kamera og solbriller. Og en manager ved siden av. Men jeg har vært på gjesta i parterapi, og jeg synes det gikk fint. Vet ikke hva de synes. Stresset, men jeg må gi faen. Ikke sant? Ja, ikke sant. Ja, lærer av storebroren min her. Mm. Nei, men jeg synes det gikk fint. Jeg har jo ikke gjesta i så veldig mange podcaster, fordi egentlig før så sa jeg nei til det meste, for jeg turte ikke. Fordi jeg tenker så mye på meg selv. Jeg må slutte. Tenk på andre. Hvis man begynner å tenke litt mer på hva man gjør for andre, så kanskje man slutter å tenke på seg selv. Nå er vi i hvert fall på vei hjem, og jeg skal innom butikken og kjøpe pasta. Nei, pesto. Jeg prøver å vlogge ute. Være litt mer offentlig. Hadde ikke Linus vært der, så hadde jeg ikke gjort det. Fordi det var ikke helt alene. Hæ? Hvordan har jeg hjulpet med det? Du bare går ved siden av meg, så jeg ser som en idiot alene. Ja, takk for det. Det er Norge da. Folk bryr seg. Folk kikker stygt, og jeg gjør det jeg har gjort for seg. Du kommer aldri til å møte han igjen. Nei, jeg vet, så da må man bare gi litt faen. Jeg tjener penger, gjør ikke den. Ja, for det. That's right, energy. Nei, nå kommer det litt mange forklaringer. Hei, nå er klokka 9:45. Klokka 11 så skal jeg legge nye negler. Jeg tenkte å prøve meg på Hailey Bieber hvis hun klarer det. Jeg er ganske sikker på at hun klarer det, for hun klarer det meste. Jeg spiser... Jeg har blitt en sånn. Det er... altså, jeg er mye bedre, eller jeg er mye mer glad i protein-yoghurten til Yt. Men de hadde ikke flere igjen på butikken, så da ble det vaniljekesam. Så det er vaniljekesam, cottage cheese, granola, banan, med litt honning på toppen. Ja, hør på meg. Hvem faen har jeg blitt da? Jeg ble rosa-blogger. Nei, men det er godt. Og det blir litt... Oi. Jeg tenkte å sminke meg litt. Jeg tenkte å kanskje prøve å filme litt. Kanskje jeg skal lage en sushi-mokbang i dag. Eller kanskje det burde bli i morgen. Ja, vi gjør det i morgen. Tenkte bare å... Etter at jeg har tatt negler, bare... I don't know. Live. Og så i kveld skal jeg trene med Camilla klokka 5. Og så får jeg besøk i kveld av veninner. Og så får vi se. Hei, sånn! Jeg mener jeg sa at jeg skulle ta negler. Og de ble sånn her. Hailey Bieber style. Altså, herregud. Se så fine! Så Synne og jeg, altså Synne venninna mi, hun deilige, digge venninna mi. Vi har begynt å ta det sammen, så vi tar det sammen. Vi har tatt det to ganger nå da, der var påfyll med nytt design. Jeg er så fornøyd! Og det er så digg, fordi som dere ser så biter jeg ingenting. Jeg river ikke eller biter rundt neglebånda, eller nedover fingrene mine. Altså, de er helt friske fingre. For det er en sånn ting jeg har hatt siden jeg var liten, at jeg biter på neglene mine, og... Spesielt huden rundt, når jeg blir stresset, og det er i stresset situasjoner, og sitter og ikke vet helt hva jeg skal gjøre, så sitter jeg og biter hele tiden, og det gjør så vondt, og det kan bli infeksjon, fordi det kommer bakterier inn i såret, ikke sant? Så det her er liksom det eneste som har funket for meg, å ha akryl eller gel-nailer, og nå har jeg akryl. Så, nå er klokka snart 1. Jeg er hjemme, jeg var en tur inn i butikken. Nå kjøpte jeg bare bakar, kaffe, en espresso, en lungo. Klassisk og espresso-shot, kan jeg få si. Litt snacks til snusken. Pesto, det er en ting som alltid står i kjøleskapet mitt. Voksensaker. Og før jeg sier det, nei, jeg har ikke tenkt å slutte. Jeg har holdt på med, altså, jeg har ikke snakket så mye om sånne ting, fordi jeg vil ikke påvirke folk dårlig. Men det er jo ikke noe hemmelighet at jeg snuser, og det har jeg gjort siden jeg var dessverre 15 år.
Og jeg begynte fordi det var kult. Det er ikke kult, for nå er jeg avhengig. Jeg tror ikke, altså jeg føler alle sier sånn, ja, men jeg kan bare slutte hvis jeg vil. Men jeg tror jeg hadde hatt det skikkelig vanskelig med å prøve å slutte. Det er det eneste jeg er skikkelig avhengig av, det er snus. Så kesam, vanillekesam, Oatly kaffemelk. Så den her pleier jeg alltid å ha kaffe i. Nå er det 4 stusselige kaffekapsler igjen. Og den her setter jeg på hennes som H&H, tror jeg. Ja, hva skjer? Nei, altså i dag, som sagt, så skal jeg trene litt og sånn forskjellig. Og henge med veninner. I morgen så skal jeg faktisk gjøre noe veldig kult. Første tingen jeg noen gang har gjort noen gang ever. Så det gleder jeg meg til. Jeg vet ikke om jeg kan si så mye, for jeg vet liksom ikke helt. Det er ikke satt om det blir noe av. Men sånn, jeg skal i hvert fall begynne med et prosjekt. Og det skal jeg gjøre første tingen av i morgen. Liksom første innspillingsting, så det blir kult. Jeg håper at det blir bra, jeg håper at vi... Nei, jeg satser på at det blir skikkelig bra, liksom. Jeg har ikke noe valg, det må bli bra. Jeg er veldig stresset siden det er første gang. En annen ting, har jeg fått større pupper? Altså, Hanna sa det i sommer, eller liksom... At jeg har fått større pupper. Og jeg bare, nei, det er bare det at jeg ikke har trent i sommer. Ja. Nei, altså, det jeg skal gjøre nå er å bare redigere litt TikTok-videoer. Start på å redigere den her, jeg vet ikke om det er nok fridge. Ikke vet jeg, fordi jeg følger faen ikke med. Og det her er liksom så lenge siden jeg har gjort. Det eneste jeg føler er liksom, det her er liksom old days. Meg med langt hår, blondt langt hår. Living my best life in Oslo. Åh, nå er jeg så svett. Kan jeg si en ting? Altså, jeg er så redd for videregående og ungdomsskoleelever. Jeg bare vet ikke hva det er. Hei, det er en ny dag. Trening. Sin samar.